Dyrevernalliansen mener det flaut at landbruksminister Sylvi Listhaug i dag valgte å besøke en pelsdyrfarm under et besøk i Vest-Agder. Næringen svært omstridt. En av Sørlandets 9 pelsdyrfarmer. Bygningene på Øyslebø i Marnardal rommer 6500 mink og 1500 rev. I dag det besøk av den nye landbruks- og matministeren. Vertsfolket svært spent på hva hun vil si til næringen. Så det viktige jo å få et signal om vi kan fortsette å drive med pelsdyr. Og jeg vil fortelle at det i næringen vi tjener penger på, vi får lite tilskudd, og dyrene har det greit og fint. For 3 år siden så det mørkt ut. Dyrevernere hadde brutt seg inn på gården og fotografert dyr som ikke hadde det godt. Men i dag fikk landbruksministeren se bare friske dyr, og hun ga positive signaler om næringen fra første stund. Vi jo opptatt av at vi skal tilrettelegge for næringsutvikling i Norge, og det viktig for meg å legge til rette for at dyrene skal ha det så godt som mulig. Derfor så har vi mye kontroller. Alternativet at disse her skal da bli oppdrettet i Kina. Det flaut for regjeringen, fordi fakta at norsk pelsnæring i dag bidrar til å øke etterspørselen etter pels, og dermed også produksjonen av pels i asiatiske land. Men for bonden som driver pelsdyroppdrett i 3. generasjon, har møtet med ministeren vært en opptur. Ja, jeg synes det et veldig fornuftig menneske. Jeg ser lysere på det. Jeg gjør det, og har tro på det.